Over hele Norge bor mennesker i husene våre. Vår oppgave er å skape et hjem som akkurat du vil trives i. Trendy funkis, tradisjonelt og norsk, smart og økonomisk, herskapelig. Eller kanskje du ønsker en moderne leilighet i et av våre flotte prosjekter rundt i landet. Det handler om ditt liv, din smak og din personlighet. Det er du som skal bo der. Det er du som vet hvordan du vil ha det i hjemmet ditt. Derfor har vi et eget arkitektkontor som tegner boligen akkurat sånn som du vil ha den. Du kan for eksempel ta utgangspunkt i et av våre kataloghus og få hjelp til å tilpasse det til dine behov. Og vi har gode håndverkere som tar ansvar for alle detaljer. Tømrerne våre vet hvor viktig jobb de har. De skal bygge boliger som varer i mange generasjoner. Men den aller viktigste jobben for oss i Blinkhus er å gjøre byggeprosessen enkel og oversiktlig for deg. Helt fra det første møtet du har med oss, til du går inn døren til din nye fremtid.